Hallo! Ny uke og ny ukesvlogg. I dag det tirsdag. Jeg har et møte klokka ett i dag som jeg tenkte jeg skulle ta med kamera på. Så skal jeg sette meg og jobbe. Uka her så blir det mest sannsynlig en shoot med 3T på torsdagen. I helga har jeg ikke lagt noe særlig planer, men jeg tenker at vi bare starter vloggen her. Filmer litt sånn som skjer resten av uka. Og så får vi bare se om det blir en fullstendig ukesvlogg. Men nå skal jeg straks gå ned og skifte og fær i møte. Dagens antrekk en dongeribukse fra Hennes & Mauritz. Den har en sånn momfit og kjøpt i fjor. Og så toppen fra Zara. Det en høyhalsa cropped langarmet topp med verdens fineste cardigan som strikket av mormor og en del av Skappel x Sofie Elise kolleksjonen. Så siden det snudd som et uvær i morges når jeg skulle dra, ikke morges, men i dag tidlig før jeg dro, så tenkte jeg å ta på meg noe som var varmt, men også litt vanlig. Så da ble det crop top og en ullkardigan over, sånn at jeg ikke fryser ihjel mens jeg ute og går. That's today's outfit! Da vi på sirkus og tar heisen opp til fjerde og skal ha møte. Og jeg fikk tatt med kameraet, så da skal dere egentlig bare henge med på det møtet. Jeg er ferdig på jobb, men jeg ville bruke et minutt til å bare snakke om de to møtene jeg har vært i den siste uka. Fordi jeg har fått meg en ny samarbeidspartner for 2021, nemlig Venklinikken. De holdt det på sirkusshopping, men jeg er så glad fordi jeg begynte å slite veldig med huden når korona kom, og spesielt i vinter. Og følt at jeg har brukt mange tusen kroner og unødvendig tid på produkter som absolutt ikke har gjort noen ting. Så nå får jeg endelig hjelp til å finne de produktene som passer meg og som er skreddersydd min hud. Så jeg fikk en hel pose med produkter som skal forbedre huden min og som er tilpasset meg. Og jeg får hjelp og råd når jeg vil. Så det her er et samarbeid som jeg er så utrolig glad for at jeg har fått, og jeg gleder meg til å ta dere med på prosessen der jeg rett og slett skal prøve å forbedre huden min. Og jeg skal selvfølgelig filme det fra i dag og til for alltid, skulle jeg si. Jeg skal dokumentere hele prosessen, alle behandlinger, prøve å filme en hudpleierrutine, en oppdatert en. Og det her er bare et så utrolig artig samarbeid som jeg håper dere synes er like artig som det jeg synes. Jeg elsker hud, alt som har med egen pleie å gjøre. Så ja, det var egentlig bare det jeg ville si. Kameraet mitt blekker om 2 sekunder. Ja, det her er egentlig påskeegget mitt, eller del 2 av påskeegget. Del 1 var jo joggeskoen som jeg fikk, eller som jeg visste i forrige vlogg. Del 2 er den her. Den skulle egentlig komme til påske, men sånn som jeg har forstått det, så var den forsinket. Så den kom i dag. Da får jeg æren av å pakke opp en litt forsinket påskeegg-gave. Så da tar vi det i dag.
Jeg ser jo fargen. Sinnssyk. Hva farge? Kødde du? Det jo galskap, det kan du mene. Det jeg mener, du tuller, ja. Det gikk greit. Gaven min blir jo ingenting. Se da. Gaven min blir jo knøtt liten. Dette er ikke greit å gi påskeegget. Du kan... Dette er ikke greit. What? Nei! Vis den nærmere, se hva som skjer ut. Herregud, det er verste at du kan ikke åpne den når den er så fin. Jeg vil nesten ikke åpne den. What? Dette er ikke greit å gi påskeegget. Den store! Kødde du? Herregud, se hvor fin den er. Liksom begynt sånn og... Du har alltid sagt at den så alene, sant? I dag, og jeg skal kjøre til skjut på 3T. Jeg nettopp ferdig på jobb, og nå skal vi skjute masse klær og ta noen bilder til Instagram. Og jeg gleder meg til å se Julie og hele gjengen igjen. Men jeg er som alltid akkurat ikke forsinket, men jeg har det travelt. Så jeg vil si at jeg må kjøre. Hello, og velkommen! Da er vi her. Jeg er veldig klar. Yes. Jeg er veldig klar. Favorittveggen min. Det er favorittveggen din. Og I wonder why. Yes. Hallo! Fino? Ja. På skjut for i dag. Så nå skal jeg hjem, lage meg litt mat, og så slappe av med Daniel. Han fær på guttetur i helga. De er sånn par-tre stykk som skal på hytta. Så da blir jeg helt alene hele helga, så jeg får se hva jeg skal finne på. I morgen så er det egentlig jobb som står på planen. Vi skal prøve å få til noen Instagram-bilder i morgen også. Fordi jeg har en sykt spennende konkurranse som mest sannsynlig ligger ut. Håper jeg når denne vloggen her kommer ut. Hvis alt går sånn som jeg har tenkt. Så da skal det ligge en konkurranse på Instagram-kontoen min som er sykt, sykt spennende. I samarbeid med VN-klinikken. Men nå må jeg kjøre. Og så snakkes vi senere. Nå har jeg
jordbær dyppet i sjokolade og hvit sjokolade og skal levere det til svigermor. Kall meg svigerdatter of the year. I kveld så blir det egentlig bare redigering av vlogg og prøve å få ut den på enten søndag eller mandag, litt avhengig av når Daniel kommer hjem i helga. Jeg har nettopp stått opp og jeg våknet til en morgenlevering på døra med den her meldingen. Så det var veldig koselig. Det er brød, kanelknuta og croissanter. Og så tenkte jeg, jeg skulle vise dere spisebordet mitt. For Daniel, når han fær, så er han verdens flinkeste til å gi meg blomster og gaver. Og bare sende meg søte meldinger og tenke på meg. Så det her er da spisebordet mitt, som består av to rosebuketter som er fra han den siste uka. Fordi han sikkert hadde litt dårlig samvittighet for at han dro, jeg vet også høren. Men det er så søtt. Så siden jeg fikk både morgenlevering og rosa, så har jeg kjøpt en liten ting til han. Jeg fikk litt dårlig samvittighet, så da kjøpte jeg en t-skjorte fra Retro, fra Tom Wood. En ny kolleksjon. Så jeg gleder meg at han skal pakke opp den. Men nå skal jeg kaste meg litt frokost. Tenkte jeg. Det er snart 7, og jeg kom nettopp hjem fra byen. Vi har jo tidenes finvær i Trondheim nå, så jeg har vært i byen i 3 timer og bare satt ut og kjent på sola. Jeg skal utnytte sola litt til, så jeg skal kjøre til Lena nå, og så skal vi sette oss på terrassen hennes og slappe av i finværet. Nyt det som er igjen av lørdagen her. Og så er det søndag igjen i morgen, og straks ny uke. Hei. Hallo! Ja. Hei! Oh my god! Igjen! Si hei igjen! Long time no see. Jeg tror ikke jeg har blogget siden fredagen. Men det skjedde ingenting i helga. Ingenting som jeg føler i hvert fall kan være med på vloggen. Fordi hvis det ikke er interessant, synes jeg, så tenker jeg at da trenger det heller ikke å filmes. Men jeg er tilbake nå fordi jeg tenkte jeg skulle oppdatere dere litt på hva det er jeg gjør. Filme litt i dag, og så legge ut den her i morgen. Den ble jo selvfølgelig litt forsinket, fordi Daniel, som hjelper meg med å redigere og filme, har vært bort. Så den her er litt forsinket. Men det får bare være. Den legges ut i morgen, og jeg skal allerede i morgen starte å filme en ny vlogg. Men jeg skal vise dere hva jeg sitter med nå. Og så for at jeg skal klare å jonglere YouTube, Instagram, samarbeidet jeg har med venklinikken og å jobbe og gjøre jobben min 100%, så har jeg tenkt at jeg må være superstrukturert og planlegge. Så jeg tenkte jeg skulle snakke litt om uka som kommer, fordi at på torsdag så har jeg en takeover på Instagram-kontoen til 3T Shop. Og jeg tenker jeg skal prøve å få delt noe artig innhold der, for dem som ikke vet hvem jeg er, og ikke vet hva jeg gjør. Men jeg sitter og planlegger, og lager lister, for jeg elsker lister. Og det andre jeg sitter og gjør nå, er at jeg sitter og skal gjøre ferdig en konkurranse som skal ut på Instagram-kontoen min i dag. Den er i samarbeid med Venklinikken, fordi vi skal dele ut 2 poser med produkter som har en verdi på 1200 kroner per pose, samt 20% på en behandling til deg og en venn. Og alt du trenger å gjøre er å kommentere og tagge en venn, og følg min konto og Venklinikken på Instagram. Og så er du med i trekningen på
de to posene og rabattkortene. Det har vært ikke en fullstendig ukesvlogg, men det tror jeg egentlig ingen av mine ukesvlogger kommer til å bli, fordi at jeg liker å plukke ut det som jeg synes er interessant fra hver uke, og ikke nødvendigvis alt. Men jeg håper dere likte den uansett, uansett om det bare er noen småklipp fra her og der. Husk å abonner på kanalen, ikke glem å like videoen her, og gjerne legge en kommentar, jeg svarer alle. Så ja, så håper jeg vi snakkes neste uke, for da kommer det sikkert ut enda en vlogg. Så ja, bye!